Jeg har jobbet litt i barnehage før, før jeg begynte på skolen, og jeg ble helt forelsket av jobben. Det er på en måte... Det er ikke mange jobber du kan være leken og ha det så gøy gjennom hele dagen, da. Det å være til stede med barn, det å høre og lytte til barn. Men jeg må si det at jeg er veldig imponert over studieplassen, da. Veldig imponert over faglærerne. Du ser jo det er mange av lærerne på skolen som har vært med å skrive pensumbøkene som vi bruker. Det er superviktig. Hvis du skal gjøre en bra jobb, så må du ha dyktige folk å lære deg opp. Du vet hva de snakker om når de har jobbet i barnehage i mange år. Og vært med den utviklingen barnehagen har vært igjennom da, de siste 30 årene. Ja, jeg har praksisplass, ja. Den fikk jeg gjennom Høgskolen i Østfold. For vi er jo mange studenter som skal ha mange steder. Og hvis vi da skulle ha gjort det her selv, så hadde det blitt kaos. Jeg vil sette avtrykk i verden ved å være aktiv i profesjonen og sette barna i fokus. Jeg kunne kanskje tenkt meg å ta til en master. Fordi jeg synes det er spennende, selvfølgelig.